God dag. Nå skal vi gå gjennom Bayes formel nivå 3, den utvidede formelen. Det er da den mest kompliserte formelen vi har for Bayes formel. Og det vi gjør er at vi erstatter sannsynligheten for å observere beviset med en utvidet versjon av loven om total sannsynlighet. Og legg merke til at den og den, de er like. Og dette er den vanlige formen for Bayes former. Det jeg mener med vanlig form er at dette er som regel den formen vi bruker når vi bruker Bayes formel med det utvidet synet på sannsynlighet, hvor vi da ser på troen på at vår hypotese er korrekt, målt som en sannsynlighet. La oss se hvordan denne formelen kommer til. Vi må starte med loven om total sannsynlighet. Vi husker fra kompendiumet at loven om total sannsynlighet, nummer 8, sier at sannsynligheten for en event A, eller en begivenhet A, er lik sannsynligheten for A snitt B pluss sannsynligheten for A snitt B nått. Og dette kommer av at B og B nått utgjør det totale utfallsrommet, derav ordet total, loven om total sannsynlighet. Vi starter nå med denne loven. Så her har vi den. Hvor vi har A, A snitt B og A snitt B nått. Det neste vi nå trenger er multiplikasjonssetninger for betinget sannsynlighet. Den har vi også gått gjennom og har på kompendiet. Betinget multiplikasjonssetninger sier at P, A og B er gitt ved P, A gitt B ganger P, B. Så denne kjenner vi godt til. En av de viktigste formlene for betinget sannsynlighet. Og her har vi to versjoner av den. Den første er A snitt B, og den andre A snitt B nått. Vi kan like godt putte inn B og B nått i disse setningene. Så her har vi to versjoner av multiplikasjonssetninger, en for B og en for B nått. Følg med nå. Hvert av disse to leddene i loven om total sannsynlighet kan vi da bruke multiplikasjonssetninger. Den ene for A snitt B og den andre for A snitt B nått. Innsatt i loven om total sannsynlighet så får vi den utvidede formelen for total sannsynlighet. Og la oss nå bytte ut A-en med E, og B-en med H. Da får vi P av E er lik den utvidede formelen for betinget sannsynlighet i settinga for Bayes formel. Vi skal nå sette dette her inn i Bayes formel, og husk da at det er innenfor PE vi skal prøve å finne et uttrykk for. Og da setter vi bare inn loven, den utvidede loven om total sannsynlighet. Og vi har fått den utvidede formelen. La oss se på et eksempel. Koronatesting av friske personer. Anta du lurer på om du har blitt smittet av korona eller ikke. Og anta at totalt 1% av befolkningen hvor du bor har hatt eller har korona. Så 1% av befolkningen har korona, eller har hatt. Anta at du tar nå en koronatest, og egenskapene til denne testen har vi oppgitt. Dersom du er smittet, gir testen alltid positivt resultat. Det vil si, den er veldig nøyaktig dersom du er smittet.
Dersom du ikke smittet, gir testen positivt resultat 1% av gangen. Og det en såkalt false positive, det vil si at selv om du ikke smittet, så får du en positiv test. Anta du tester positiv. Oh no. Har jeg fått korona? Så vi spør oss, hva da sannsynligheten for at du faktisk smittet? Nå må vi prøve å sette dette her inn i settinga for Bayes-formel. Vi har nødt til å starte med en hypotese. Vel, det jeg prøver å finne ut om jeg smittet eller ikke. Så hypotesen H at jeg smittet. Da vet jeg at jeg må ha en a priori sannsynlighet, en initiell tro på i hvilken grad jeg smittet. Det P av H. Og den setter jeg lik 0,01, siden kun 1% av befolkningen rundt meg smittet. Så da bruker jeg den første informasjonen til å komme med et første estimat på i hvilken grad jeg tror jeg smittet. Den omvendte er da, hvis jeg ikke smittet, er da 0,99%. Den kommer som en følge av komplementsetningen. Så observerer jeg en eller annen form for bevis. Kall beviset for E for evidence, og jeg har testet positivt. Det første jeg må prøve å finne ut P, gitt bevis, gitt at jeg smittet, hva sannsynligheten for at jeg tester positivt? Og det denne her, størrelsen her jeg trenger i formelen. Ok, la oss tenke oss litt gjennom. H, gitt H, det betyr at jeg smittet. Og sannsynligheten for å teste positivt, gitt at jeg smittet, den husker vi var 1. For testen var veldig nøyaktig dersom du smittet. Dersom, hva da sannsynligheten for at jeg tester positivt dersom jeg ikke smittet? Det den. Vel, til det trenger vi den andre egenskapen ved testen. Fordi, ikke smittet, men jeg tester positivt. Det en false positive, så det var 0,01. Nå har jeg alle størrelsene jeg trenger for å gjøre oppdateringer. For å oppdatere min tro på i hvilken grad jeg smittet. Da skriver jeg, skriver jeg opp den utvidet formelen for Bayes formel. Og setter inn tallet. 1 ganger 0,01 deler på 1 ganger 0,01 pluss 0,01 ganger 0,99. Og svaret blir 0,5. Altså litt over 50%. Takk og lov. Så med andre ord, selv om jeg tester positivt, så er det faktisk 50-50% sjans for at jeg faktisk syk. Og det gir ikke helt mening, for man tenker at oi, hvis de tester positivt, så må jeg nå være syk. Og grunnen til at vi får et sånt tall som dette her, kommer av at det så liten prosent av befolkningen som allerede smittet. Det kommer av den a priori troen på at det smittet. Jo flere og flere personer som blir smittet rundt meg, jo større vil den sannsynligheten der bli. Og sett også i lys av en annen faktor når det gjelder å teste friske personer. Fordi hvis du blir testet uten at du har symptomer, så er jo sjansen lav for at du faktisk har korona. Så dette her handler jo om når man tester friske personer. Hvis vi husker tilbake igjen, i den verste testetida, i tidlig mai, april i fjor, i 2020, så husker vi at Tyskland var enormt lav på dødelighetstallene sine.
mye lavere i Tyskland enn i alle andre land. Så med andre ord, man lurte på, det tryggere å få korona i Tyskland enn i andre land? Nei, det viste seg det at tyskerne testet, hadde en enorm testing. Og de testet ikke bare personer med symptomer, de testet også friske mennesker. Og da fikk man en rekke false positives. For hver gang man da får testen, så får man en check på at ok, det er enda en person som er smittet, men han dør ikke. For dødeligheten er jo ikke der når det er 50% sjans for at den faktisk ikke er smittet lel. Så det vil jo da senke dødelighetstallet drastisk dersom du begynner å teste friske personer. Og det får vi fra Bayes formel.